Hei, og velkommen til GameOn.no. I dag skal vi ta en nærmere kikk på denne her fantastiske superpakken her. Det er en pakke med Colt M45 CQBP-pistolen, eller Close Quarter Battle Pistol, som CQBP faktisk står for. Den er fullt lisensiert av Colt. Det kommer med originalmarkeringer, noe som gjør den veldig, veldig realistisk. I tillegg så har den 21 mm rail under her, for å feste på lasersikte eller lykt. Den har battlesikter, sånn at du lett sikter deg inn på mål i bevegelse. Og ikke minst har han en god og heftig blowback. Sånn som det. Nå har vi ikke kuler igjen, så derfor låser sliden seg bak. En annen veldig kjekke ting er at den kommer med to sikringer. Den ene er sikringen her. Kanskje skylda. Og den andre er sikringen under her. Selv om du har av denne her, kommer bort i avtrekkeren, så må du fysisk holde denne her inne for å kunne skyte. Smeller godt, kikker godt i hånda til å være en luftpistol, og med andre ord, en super, super pistol. Nå har vi jo tilbud der du får med utrolig mye utstyr på en pakkepris på denne her. Normalprisen på den er 2663. Men vi selger den nå for kun 2090, som andre ord sparer godt over 500 kroner på å kjøpe den med pakken. Og i pakken så får du med 25 CO2-patroner, du får med pistolen, du får med ett ekstra magasin, så altså har du to magasiner, du får med 1500 kuler, du får med en veldig, veldig kjekk kulefanger, den er egentlig 17x17 cm, men på grunn av justeringer her på siden kan du også justere den inn til mindre blinker. Helt ned til 14x14, eller 10x10 tror jeg faktisk du kan bruke på. Du får med 50 blinker, de er 17x17 cm. Og sist, men ikke minst, får du en matchende koffert, som matcher pistolen. Den er godt polstret inni, med skumgummi. Der vil pistolen ligge godt og godt, når du tar den med deg på tur, eller til skytebanen. Det var egentlig det vi skulle fortelle om denne pistolen her i dag. Husk å følge oss på sosiale medier, Facebook, Snapchat, ja, basically alt. Så til neste gang, vi snakkes!